sein. Jeg skulle gå til heim. Været var uskutt og tungt og grått. Lendet var sleimt og vått. Jeg vart nå redd så smått. Hadde hverken kart eller kompass. Burde jeg ikke huske såpass jævlig dumt, syns vel du. Syns vel du. Da kommer til en krans og faren steil mye. Egne vegen fyr, men tar ikke noen på lei. Sett meg ned og fant fram nista. Hold og kals og kroppen drista. Likevel var jeg glad. Måse og stein, det var alt jeg så. Skåta kom stigende, tjukk så tung og grå. Jegeren var liten, men vidda stor. Hake en hengerord, trengte en store ord. Jeg tok det miste truet, på at jeg skulle finne bue. Klukka gikk, ute tur. Han var snart sju. Da kommer til en krans og faren stein. Egne vegen siden, men tar ikke nok å leng. Sett meg ned og fant fram lista. Både kals og kroppen rista. Likevel var jeg glad. Ja, likevel var jeg glad. Ja, dette her var, jeg har lest i avisen at jeg sier litt mye wow, men da skal jeg si wow! Dette her var rent som en fjellbekk. Det er hjertelig. Enda høyere. Wow. Ja, en annen gang. Dette her var, jeg synes ikke du skal satse på countryen egentlig, men dette var fantastisk. Du er fullstendig uredd. Og da blir jeg uredd, og dette her var kliss rent som en fjellbekk. Og det er så moro. Fantastisk moro. Min gode venn Aspen. Alle sånne Oslo Vest-kids som driver og sutrer over nynorsk i skolen og sånt. De kan bare reise og ryke, da. Dette er jo sånn musikalsk sett, så er dette, den låten her er bare helt sånn fabelaktig sånn musikalitet i teksten og i språket. Og du tar tak i det, og du gir låten til din egen, som det heter. Og du framfører det like bra som jeg har sett Hellbillies gjøre det live. Mariann, hva ser du i stjernene? Benedicte ville si det wow, og jeg ville si det woohoo! Det er tøft at du synger på norsk til positiv energi. Herregud, så bra. Og entertainer, K.R. You. Takk, takk. Ja, det er sånn utrolig når du står på scenen, så du har så enormt mye energi på din helt spesielle måte, som skaper noe eget i bare det å være på scenen. Og det har du også i stemmen din. Du klarer å få frem personligheten i stemmen din på en god måte i stort sett alle sjangerne du gjør, også i denne. Veldig fint. Lykke til! Takk, takk.